Nord-Norge er noe helt for seg selv. Ingenting herifra lar seg enkelt kopiere. Ikke naturen, ikke kulturen, og ikke folkene. Og heller ikke måten vi driver bank på. Mer enn halvparten av Sparebank 1 Nord-Norge er faktisk eid av deg og meg. Av alle oss. Av fellesskapet. Av Nord-Norge. Les mer om hva som gjør Sparebank 1 Nord-Norge til en helt unik bank på snn.no.